Scato spilte bare 15 minutter mot Vålerenga. I morgen en ny mulighet, klar for 90 minutter mot Follo. Ja, jeg er klar for å spille så lenge lys for lamme på banen, alt det på å si. Det går sikkert litt på prestasjon også, selv om det bare er treningskamp. Vi snakker jo da om at du fikk en ankelskade. Helt frisk nå? Ja, det er helt frisk. Helt frisk, men jeg har hatt ankelskade så mange ganger. Jeg vet at det går an å spille med litt smerte der. Ja, det er ikke akkurat smerte heller. Det er mer at det føles litt løs enn vanlig. Hvordan har du trent denne uka da? Nei, jeg begynte ikke for onsdagen da, så... men det har vært relativt, det var en, jeg synes det er for min del da, så har det ikke vært så mye mer, for jeg synes det var ganske hardt jeg, onsdag og torsdag, så har det vært en rolig trening da. Hva tenker du om kampen i morgen, sånn som det andre treningskamp for året? Nei, jeg tenker at vi må bare fortsette å prøve å utvikle vårt spill. Det blir bedre presse kontra det vi var mot Vålerenga. Så ja. Det skal vi klare. For egen del, hva er ambisjonen i morgen? Nei, jeg håper alltid så putter jeg på da. Det var kjekt det. Men det vet ikke jeg. Kanskje jeg gjør det, kanskje jeg ikke gjør det, vet ikke. Lekkert, lekkert. Veldig lekkert.